Om ett år er det stortingsvalg. Hvem skal styre Norge? God morgen, Jonas Gahr Støre. God morgen. Velkommen, Erna Solberg. God morgen. Det blir statsministerduell i Politisk kvarter. Og dette handler jo om hvem av dere to som skal styre, men de siste årene har vist oss alt en norsk statsminister ikke styrer over, og så onde tunger kan kanskje også være så uerbødige til å peke på alt dere to tross alt er ganske enige om. Så med det sagt, betyr det mer for Norge og nordmenn om det blir Trump eller Harris i USA, enn om det blir Støre eller Solberg i Norge? Støre. Det betyr mye hva som skjer i USA. Det har det alltid gjort for utenrikspolitikk, det som skjer i verden. Men jeg vil nå holde på at den regjeringen vi ender opp med i Norge etter et stortingsvalg, det er viktigst for Norge. Og så vil jeg si at ja, det blir en duell, og det er forskjeller, og vi skal ha en ordentlig kamp om det. Men ser vi på verden rundt oss, så tror jeg vi faktisk skal være litt fornøyde med at vi er enige om mye i Norge. Og vi kan kalle hverandre konkurrenter og noen gang motstandere, men vi sier aldri at vi er fiender. Og det er litt opplagt kanskje for oss i Norge, men reiser du ut og ser hvordan klima er i andre land, så er det ikke slik, og det mener jeg vi også skal slå ring om. Og så er det klare politiske forskjeller, og de skal vi sikkert snakke om i dag. Jeg vet, det Norge trenger nå er jo at vi øker verdiskapningen, at vi får ned helsekøene, at vi sørger for å bekjempe kriminaliteten, at vi får både ro og ned mobbetalene og kunnskap inn i skolen. Og alt dette påvirker faktisk norske politikere, enten de er på Stortinget eller i kommunene. Og jeg må si at jeg har fått veldig mange tilbakemeldinger de to siste årene fra folk som før har sagt det betyr ingenting hvem som styrer, og sier at jo, nå opplever vi at det betyr noen som styrer, fordi vi opplever at den regjeringen som sitter i dag, den ønsker vi ikke lenger. Vi ønsker et regjeringsskifte. Ok, vi starter duellen med en rørende enighet om at det betyr mye hvem som styrer Norge. Dere skal først diskutere løsninger på folks utfordringer her og nå, før vi ser på hvordan dere vil løse fremtidens problemer for Norge. Og Støre, alt har blitt dyrere. Hva gjør du for å hjelpe folk nå? Det har vært en tøff tid etter pandemien, det som skjer nå med Ukraina, usikkerhet i den internasjonale situasjonen, alle landene har hatt det, økte priser, økte renter, det er tøft for folk. Jeg sa i nyttårstalen min at jeg håper på et vendepunkt i økonomien i løpet av 2024, men vi er ved det nå. Prisveksten er på vei ned, lønnsoppgjøret var godt, slik at nå får folk positiv kjøpekraft, og grunnlaget lagt for at rentene kan gå ned. Så har vi gjort mange viktige ting på velferdsområdet som betyr noe i folks økonomi. Det gjelder barnefamiliene, billigere barnehaver, studenter, pensjonister. Det betyr noe i økonomien. Vi har gitt skattekutt til folk flest. 8 av 10 har fått samme eller lavere skatt. Så på disse områdene så blir det nå et vendepunkt hvor du for første gang for mange får en bedring i kjøpekraften etter flere år med nedgang. Og det aller viktigste er jo at vi har veldig lav ledighet. Vi har kommet gjennom dette, disse vanskelige tidene med lav ledighet. 140 000 flere er kommet i jobb. Vi har vel i overkant av 2% ledighet. I Sverige så har de nå 600 000 ledige, over 9%. Så det mener jeg er et uttrykk for at vi har kommet godt igjennom det. Jobb er det viktigste både for inntekt og velferd, og vi har bidratt til at inntekten nå rekker lengre. Så jeg mener at det vendepunktet, det er vi ved, og det kan vi alle være fornøyd med. Solberg, hva synes du om grepene Støre har tatt for å hjelpe folk nå? Ja, vi synes jo at grepene har vært for små. Vi har jo ment at skattelettelsen burde vært større. Derfor har vært vårt alternative statsbudsjett gitt en barnefamilie 5000 kroner mer å rutte for. Selv det er jo ikke kjempestort i forhold til perspektivet på at kostnadene for en gjennomsnittlig barnefamilie har økt over 12 000 kroner i måneden. Altså det er, og selv om lønn nå går opp, så er vi jo fortsatt i en situasjon hvor med denne regjeringen har vi hatt reallønnsnedgang 2 av 3 år, mens det var reallønnsøkning 7 av 8 år når jeg satt i regjering. Og det er selvfølgelig parten og mange omgivelser rundt det, men vi må ha en krafttak. Og det som svir aller mest er jo at veldig mange unge mennesker sliter med å betale lånene sine. Renten har økt mye, og nå ser vi altså at naboland som Finland og Danmark klarer både å ha lavere prisstigning og sette ned renten, mens i Norge så holdes renten fortsatt oppe av ulike grunner. Men det betyr også
at veldig mange unge mennesker ikke opplever det snupunktet enda. Veldig mange av de som er nyetablerte. De som er på min og Jonas sin alder, vi kommer kanskje i en situasjon hvor vi har penger på bok, og derfor ikke har det så vanskelig i denne situasjonen. Men jeg er alvorlig bekymret for generasjonsperspektivet vårt, og for generasjonene som er yngre, for de tar en veldig høy regning. Dere er kanskje både uenige om når vendepunktet kommer, og hva et vendepunkt er, Større? Jo, men altså vendepunktet er jo at du får bedre kjøpekraft, og når vi nå har prisstigningen på vei ned, og vi har hatt et godt lønnsoppgjør, så blir det pluss, og det er positivt. Men på velferdssiden så er det en fundamental forskjell mellom Erna Solberg og meg. Det er at hun og høyresiden vil behovsprøve veldig mange av disse velferdsgodene. Du skal vurderes, veies, måles om du fortjener å få den støtten. Vi ønsker å holde fast. Det vil si at har du dårlig råd, så skal du få. Ja, og du må ha dårlig råd for å få. Og hun kaller jo det at vi gir nå gratis kjernetid i SFO for sløseri. Når vi senker barnehageprisen fra 3000 til 2000, så sier hun at det er hun imot. Altså skal hun snu det, så er det 10 000 kroner mer i utgifter for barnefamiliene. Så summen av det med å få bedre økonomi handler jo om at det du får gjennom arbeid, det er det aller viktigste. Det er det viktigste for deltakelse, integrering, og vi får flere jobb. Det er en hovedspor. Men også velferdsløsningene våre. Og det som er så pussig med Høyre er jo at alt som er et spørsmål har svar. Vi tar skattekutt, og med mest til de som har mest. Når det gjelder behovsprøving av velferd, så skal du veies og måles. Men når det gjelder skattekuttene, så går de generelt, milliardene flyter til de som har mest. Og det mener jeg er dobbelt feil. Det er feil fordi det øker forskjellen i Norge, og økte forskjeller er gift inn i vår modell. Og det andre er at virker det? Og forskning og erfaring gir jo ingen indikasjon på det å ha de store skattekuttene virker med å få flere jobb eller bedre økonomien for folk. Så vår politikk virker jo for at færre fattige barn. Vi har jo også siden 2019 hatt en nedgang i antallet fattige barn, fordi vi blant annet brukte vårt grep, barnetrygd. Det er jo ikke sånn at folk får 10 000 kroner med mindre å rutte for, fordi at dere går ned med, fordi vi leverer barnetrygd i stedet for å senke barnehageprisene. Det betyr er at for eksempel en enslig forsørger med opp til 800 000 i inntekt sitter med mer igjen i lommeboken, på grunn av at vi har innført graderte barnehagesatser. Vi innfører da, når vi gir barnetrygd i stedet for å senke barnehageprisene, så betyr det at alle får like mye med å rutte med som regjeringen, men noen, nemlig de som har de laveste inntektene, får mer å rutte med. Det er ikke å veie og måle, det er faktisk å sørge for at de barna som vi vet har problemer med å finansiere, altså foreldrene får problemer med å finansiere en ferie, problemer med å finansiere fritidsaktiviteter, de får faktisk det bedre med vår politikk enn med regjeringens politikk, fordi de smører alt utover, okay, men og alle jeg, får det like godt. Da må jeg bare skyte inn litt på historieskrivingen her, for det var vel KrF som kjempet gjennom økt barnetrygd da du var statsminister. Høyre var mot. Høyre gikk til valg i 2021 på å ikke øke barnetrygden. Så nå sitter du og skryter av noe du ikke gikk til valg på. Og så har vi hvert eneste budsjett etterpå økt barnetrygden. Hvorfor snudde dere? Fordi at kostnadsøkningen har vært eksplosiv for den norske befolkningen. Men dere visste at dette her, i 2016 så sa Statistisk sentralbyrå at 20 000 barn, færre barn, kunne vært fattige hvis man hadde gjort noe med barnetrygden, som du ikke gjorde da du hadde sjansen. Og derfor gjorde vi målrettete tiltak for de barna, for å sørge for at kostnadene for eksempel ved å ha barn i barnehage, ble mindre for de med lave inntekter. Da valgte vi den linjen som dreide seg om at vi ga målrettet hjelp til at kostnadene ble lavere, for at barn skulle kunne inkluderes i samfunnet. Derfor ga vi mer penger til fritidsaktiviteter. Derfor doblet vi antallet, altså doblet vi faktisk de som kunne reise på ferie. Men det var noe annet for barnetrygd. Jo, men så har vi også sagt at når vi har fått en kostnadseksplosjon som vi har hatt de siste årene, så har vi sett barnetrygden som et viktig virkemiddel. Ja. Derfor har vi brukt barnetrygden i hvert eneste budsjett. Men jeg vil skyte inn et spørsmål til deg også, Støre, for forskerne er jo ganske entydige i at barnetrygd er det viktigste for å gjøre noe med barnefattigdom. Så hvorfor ønsket ikke regjeringen å prioritere dette, men heller sette ned barnehageprisene? For din regjering foreslo ikke økt barnetrygd. Nei, men vi har blitt enige om budsjettforlik hvor barnetrygden går opp. Så ja, vi har SV spilte KrFs rolle på din side. Men sånn er politikken. Det er ikke noe vi gikk imot, men vi har vært opptatt av å prioritere også at det er gode tilgjengelige velferdsordninger for alle. Men hvorfor velger du ikke det som forskerne sier er mest effektivt hvis du vil hjelpe hvis du vil ta fattigdommen? Men forskere gir gode innspill, og så gjør vi en politisk vurdering av hva vi mener treffer der ute. Og nå gjør vi egentlig begge deler. Vi har økt barnetrygden, men denne behovsprøvingen som Erna Solberg sier vi
hjelper de som trenger det aller mest. Altså, dette er en fundamental forskjell, for jeg mener at spleiselag velferdsstaten, alle bidrar, alle får tilbake. Og i et samfunn hvor du sier det at vel, hvis du er i en vanskelig nok situasjon, så får du en støtte, da får du billigere barnehage, da får du en eller annen sosial ytelse. Det kan også være en fattigdomsfelle, for hvis du kommer deg ut av den fattige situasjonen, kommer i jobb, så mister du de fordelene. Men har du det vi sier i dag, alle får rimeligere barnehage. Hadde vi ikke hatt denne regjeringen, så hadde barnehagene kostet noe nærmere 4000 kroner i måneden. Nå er det nede i 2000, i 1500 i deler av landet. Det er brede generelle velferdsordninger som også forskning viser er viktig for inkludering, deltakelse, og det er bra for barna. Jonas må forholde seg til det vi faktisk har foreslått. Vi har foreslått de samme barnehageprisene som var i fjor med dagens regjering, ikke 4000 kroner. Det andre som er viktig er, det regjeringen gjør, det er å gi altså bedre økonomi til de som har over, for eksempel de som har over 800 000 i familieøkonomi hvis du er alene, eller over 600 000 hvis du er to stykker i familieøkonomi. Bruker du barnehageprisen som instrument, så har de med lavest inntekt lavere barnehagepris. De får ikke nytte av den endringen som regjeringen faktisk gjør. Og det viser jo at den generelle ordningen som dere gjør, den rammer, gir til mange, men den rammer altså ved at du ikke når de som sliter mest. Og dette er, i en tid hvor renten går opp, hvor boliglånene blir dyrere, hvor folk har slåss med høyere priser, så er det klart at de som sitter mest med det, det er de som har dårligst råd. Og det er de virkemidlene du har valgt i år, ikke virker for. Men du er altså nitidig i å veie og måle hva som skal til for å få den støtten. Men når det gjelder den andre delen, der hvor milliardene flyter på skattekuttene, altså hvis du har 10 millioner kroner i formue, så må du betale litt over 100 000 i formueskatt. Dette vil jo nå Erna Solberg gå løs på over en bred fjøl, uten å behovsprøve det, uten å stille spørsmålet, vel, det skattekuttet, skal det gå til flere jobber, skal det gå til investeringer? Der er det ingen behovsprøving, men når det gjelder de velferdstjenestene som er viktige for folk i hverdagen, så skal det altså veies og måles. Det er vi imot, det er en ulik syn på hvordan velferdssamfunnet vårt fungerer. Ok, takk for stikkordet skatt, for vi skal løfte blikket. Rett før helgen så kom perspektivmeldingen der regjeringen beskriver utfordringene vi får i tiårene som kommer med å betale for den velferden vi nettopp snakket om, for det blir flere pensjonister og ikke nok folk til å jobbe. Og Erna Solberg, du skrev nylig i Bergens Tidende om hva som må gjøres, og punkt 1 lyder: bedre rammevilkår for verdiskaping, senke skatter, forenkle regelverk og fremme gründerskap og innovasjon. Hvor store skattekutt vil Høyre ha? Altså, jeg synes det er ekstremt viktig å skape mer optimisme nå i norsk næringsliv, for vi har ikke bare ett skift i norsk økonomi. Det går litt bedre på realøkonomien kanskje fremover for folk, men det vi også har et skift er jo at den voldsomme farten vi kom inn i, inn i denne perioden med etter pandemien, voldsom vekst, voldsomme investeringer, den har nå kjølt seg ned. Ledigheten har økt siden i fjor, antallet av unge som står utenfor arbeidslivet øker. Altså, vi ser på veldig mange indikatorer at det egentlig har senket seg etter at regjeringspolitikk, og dette går tilbake til de eksperimentene som regjeringen har gjennomført, særlig på skatteskrivningssiden. Og hvis vi vil ha økt verdiskaping, hvis vi vil ha lavere rente, ja, så er det veldig viktig å slutte med skattesjokk og eksperimenter sånn som regjeringen driver på med. Og vi har sagt at vi ønsker over tid å fjerne formuesskatten på arbeidende kapital. Det har stått i programmet vårt over lang tid. Og så må vi selvfølgelig gjøre noe av dette med skatteveksling og noe med andre. Det jobber vi nå med. Men det viktigste er å si vi må løfte verdiskapingen, og vi må sørge for at gründerskap i Norge øker. Og det er ett av 7 punkt i den omstillingsplanen som vi skal fremme. Jeg tok det første som du kanskje da mener er det viktigste. Når nei, du nevner det er 7 punkt som alle er viktige, for det er ting må henge ikke sammen. Ja. Men til skatten da, som jeg spurte deg om, du sier fjerne formuesskatten på arbeidende kapital, og Finansdepartementet har sett på dette, koster over 20 milliarder kroner. Hvor mye kuttet Høyre i sitt alternative budsjett for i år? Vi kuttet 10 milliarder kroner på i arbeidende kapital, formuesskatten. Husk at prior 1 i fjor høst, det var å fjerne den ekstraordinære arbeidsgiveravgiften som regjeringen hadde innført. Og vi brukte nesten 10 milliarder kroner i vårt alternative budsjett på å fjerne den, fordi den er enda mer skadelig på kort sikt enn det formuesskatten er. Hvor mye satte du til dette løftet om å kutte formuesskatten? Jo, men
når vi har en ekstraordinær arbeidsgiveravgift, så du har sagt fjerne. Det. Altså, vi har jo da, når regjeringen nå sier de skal fjerne den, så mener vi fortsatt at vi da skal bruke enda mer penger enn det vi gjorde i vårt alternativ. Men svaret, hvis du ikke svarer da, svaret er litt over 2,5 milliard av disse 20. Og Høyre lovet den gang å fjerne hele formuesskatten, så hvorfor skal næringslivet tro på Høyre når dere kommer med skatteløfter egentlig? For det at vi har vist når vi satt i regjering at vi faktisk reduserer skatten. Men dere holdt ikke løftene deres? Jo, vi bygget ned. Det dere hadde i programmet deres? Vi bygget ned, vi sa ikke at vi skulle gjøre det på en fireårsperiode, og vi bygget ned skatten på arbeidende kapital ved å øke aksjerabatten, og vi nesten halverte skatten på arbeidende kapital i løpet av den perioden vi satt i regjering. Støre, hvordan vurderer du Solbergs punkt 1? Nei, nå har jo hennes nestledere to ganger før sommeren kommet med det på topp, og enten det handler om klima eller andre ting, så er det kutt i formuesskatten som leverer. Jeg tror det er feil av to grunner. Jeg tror det øker forskjellene. Jeg mener det er urettferdig. Den internasjonale debatten går ikke i den retningen, og jeg mener også at det er ikke grunnlag for å si at det virker. Forskning har vist, erfaring viser at det virker ikke, og det er noe med at, altså nå har vi et næringsliv som har investeringsrekorder, overskuddsrekorder, eksportrekorder. Og den viktigste testen for meg på om dette arbeidslivet vårt er i omstilling, er jo om folk er i jobb. Og igjen, vi har fått altså 140 000 flere inn i jobb. Det er det absolutt avgjørende vi må bidra til. Så står vi foran store omstillinger. Det gjelder flere eldre. Det gjelder teknologi som vi skal møte, og det gjelder klima. Men jeg hører fra Høyre, det jeg mener er på kanten til en slags nedsnakking av hva som skjer der ute i bedriftene. De er jo utrolig omstillingsdyktige. Det at vi nå har en kronekurs som er svak, gjør at vi eksporterer veldig godt. Det er en god buffer i en urolig tid. Er det bra med svak krone? Nei, men det er bra å ha en flytende valutakurs for en liten valuta som skal klare å komme seg gjennom de turbulente tidene vi er i. Det er det viktig å være. Og så er det bare igjen at vi skal hylle den omstillingen som er i norsk arbeidsliv. Folk skifter jobb, flere hundre tusen skifter jobb i året i Norge, mer enn i de aller fleste land. Og det viktigste vi kan gjøre nå, det er gjennom en arbeidsmarkedspolitikk. Vi kommer med en svær melding om det om noen få dager, med en lang rekke tiltak for å få de som er utenfor arbeid, inn i arbeid. Vi har fått 140 000 flere. Vi har mål om at vi frem mot 2030... Hvor mye av det skyldes at pandemien var over, disse 140 000 du ganske skriver? Ganske mye. Ikke deg, altså? Jo, jeg mener at vår politikk også. Nå ser vi at deler av de 140 000 er av de som jeg sier har stått i den andre køen, de som har vært helt utenfor. Fordi vi setter inn tiltak i NAV andre steder for å legge til rette for at folk kan komme i jobb. Og det gjelder også de som er uføre, som kan jobbe litt, som kan bidra, som vi også må legge til rette for. En lang rekke tiltak kommer for det. Men Norge har en omstillingsdyktig økonomi, og jeg tror ikke på den løsningen som er svaret, uansett hva spørsmålet er for Høyre, kutt i skattene, og til de som har mest, det øker forskjellene, og det har ikke begrunnelse at det gir resultater. Vel, de fleste andre land rundt oss har faktisk fjernet nettopp formuesskatten for det de sier at det gir resultater i flere investeringer og bedre. Og det vi ser i Norge nå er at investeringene faller. Vi ser at sysselsettingen faller. Vi ser at total ledighet begynner å øke, og som sagt mange flere unge står utenfor arbeidslivet. Og det vi har sett det siste året er at jobbskapingen i privat sektor har stoppet. Nå er det nesten syv av ti nye jobber som er kommet det siste året, har kommet i offentlig sektor. Og alle de store omstillingene som vi står overfor i norsk næringsliv, som går på klima, som går på å bli mer konkurransedyktig, som går på å bruke ny teknologi, krever egenkapital, det krever penger. Og det formuesskatten gjør på arbeidende kapital, det er å ta de pengene ut av bedriftene. Det betyr at norske eiere må ta ut mye mer utbytte enn utlandske eiere. Det svekker arbeidsplassene over tid. Og dette er massivt fra norsk næringsliv, for alle familieeide bedrifter. Men regjeringen ser ut som de ikke tror på de nye talene som kommer på hvordan økonomien utvikler seg, og samtidig så lytter de ikke til noen av de bedriftene som faktisk forteller at akkurat nå så stopper deres utvikling på grunn av regjeringens skattekrytt. Er det bare jotter og hytter du drar inn penger fra når du tar inn formuesskattestyret? Nei, men altså hun skal ha da avvikle all skatt på det å ha aksjer. Jeg tror det er feil. Jeg tror det er sosialt feil. Jeg tror det at vi har små forskjeller i Norge er en utrolig viktig kilde til at vi har høy tillit, og at vi er omstillingsdyktige. Vi har jo kuttet skatten på opp mot 10 milliarder kroner for vanlige folk, og vi har vært opptatt av å legge til rette for gode ordninger for næringslivet for sin omstilling, og det gir resultater. Poenget mitt er at
på inn- og utpust, så er dette Høyres første svar. Jeg mener det er feil. Det er ikke det som er oppskriften for at vi skal lykkes gjennom de omstillingene. Hun svarer ikke på hvordan hun skal dekke inn de 20 milliardene når de blir borte. De må jo tas fra et sted. Og jeg mener at forskningen i Norge, du kan godt reise til utlandet og se, de har ulike skattemodeller. Forskningen i Norge, fra Handelshøyskolen i Bergen og andre steder, viser at dette gir ikke et garantert resultat om at det blir flere arbeidsplasser og mer omstilling. 10 sekunder, Solberg. Men Sverige sier jo at konkurransedyktigheten som de fikk igjen på begynnelsen av 2000-tallet kom etter sosialdemokraterne faktisk var med på akkurat det samme der. Men la meg si bare sånn, vi har ikke bare skatt. Vi har 7 punkter i den omstillingsplanen vi skal fremme denne uken, som viser, okay, som henger sammen for å skape mulighet for en velferd i fremtiden. Takk, Erna Solberg. Takk, Jonas Gahr Støre. God tur til Arendal. Dit skal Politisk kvarter også. Vi sender derfra i morgen tidlig, 7:45. Jeg heter Bjørn Myklebust.